Hej tid. Jeg vil vegna at jeg fela ønsker dere hjertelig velkomna til dette første at jeg vidan tiltak. Dette tiltaket lett seg gjøre til at vi fjør finke tillåta stol fra Team Rinkeby Førjar. Og det ønsker vi at takka dem så hjertelig for. Dette tiltaket eisen stola av torskøte og mekt, og ødlån okkara limon, og ødlån teimon som så trygg at møte opp til okkara tiltøk. Tusen takk for det. Vidan okkara ambo, og vidan alt. Det det som vi brukar for at berjast umoter stigma, og vinna tilvid og vinna virkjenning. Tui det så tøtningar mykje for okkon at vi breia vitan og til et av okkara tøtningar myklast hjertamalen som fela til breia vitan. Og hetta så vi kallar for at vitan til nytt tiltak, og det en evnestaver her vi færa av bjaua granskaron og fagfolkon og en likla personon ur fyrjon, affæra i dybtna innan evner som har vi at det gjera. Og hetta for at hva skal man säga, få nødja vitan som teker støye i førskon vidskiften og av førskon. Og til det som ordentlig tøtning, eller størst tøtning for oss. Og det som ordentlig deilig til å hente vitan, den hun vil være han til ufør, så leis at ødel kunne gagne av henne i fremtiden. Og hesa fer til det første at det vitan, har vi Bjørn Anne Wilhelmsen, som neuropsykologer og har starvast ute av psykiatrien i Landssjukhusen i 20 år, og vi jo at det tar med noen her, hun vi til at peie utgreina og at jobba folk vi at det. Og selv hadde jeg heter så utrolig spennende øke, tror jeg at hva det neuropsykolog, hva det starvet til neuropsykolog, og hva det fevner ferdig om, det øyelig spennende. Og Anna den eneste som arbeider som neuropsykolog innan sitt øyne i før. Innan fjette øyne. Ja, innan for at det. Så det øyelig spennende. Og dette tiltaket som alt annet til oss. Det er strømt, og så blir det godt til dere hjemmesøye og dere videre sjående. Det en av de beste og billigste måten at framlegge først til før. Så at de vet at det så vil dette bare strømt og godt. Så det alltid velkomne for inn at hvis du skulle oppfriske okst, eller be noen annen eisende for at luste. Og bare noen helt faktuelle fakta her, at vesenet nyast, om man gjør trappene, så ser man det her beint. Og te og kaffe i reisen. Og skreien såleis at Anna kommer at også mittelen 45 minutter til en time, og så vil en stekker i akkurat og så vil etter 45 minutter og en time, cirka. Og det velkomna å komme spørningen at Anna til endans. Så jeg får ønske Anne. Velkommen. Ja, har jeg det? Yes. Bueno, nå skal det lukke. Ja. Ja, men takk for det, Bjørk. Takk for presentasjonene, og takk for mulighetene å komme her i dag. Og to som noe som jeg halte være ordentlig og har vært, og fyller i noen daglige arbeid. Og åpenbart det ikke bare jeg som halte dette evne være og har vært. Det flere vi mer, så ikke vi det. Og evne må eisen sies å være relevant i dagsens samfunn. Det som jeg så skal ta oss om og evne det nemlig heilen, ADHD og læring. Og jeg kommer så å gjøre til vi en skra. Nå rekker jeg ikke flytta. Slide.
Detta drillar jag nästan Johan. Ja. Vad ska jag så göra? Pojlen här kvar. Ja. Vad så? All right. Yes, Jöknagångden, hon kommer så här vid utgångspunkt och i skrånne som vi såg här. Och jag vill så säga att inledningsvis kommer jag ha några sådana teoretiska hållningar om men vad att jag det i grunderna. Och jag har också att det är viktigt att ha att han inledningen så som man liksom häver teorierna som ett fundament till resterna av Jöknagångden så man alla kan hålla resterna av Jöknagångden upp mot teorierna som nå ena för er. Så att när jag har haft några teoretiska hållningar, ja, men så kom jag sen till nå att jag det heilan, det överhuvudtaget som eider att jag det heilen och i så fall hur ser han så ut. Jag kommer att snacka sen om kognition. Hur ser åkara tankar virksomhet uppbyggt och hur kan kognitiv dysfunktion visa sig och det är inte bara jag folk vi att göra det, men även folk utan att göra det. Jag kommer att snacka sen om inläring och minne, bäge så snart i breien tydningen, men eisne kan man se insnävra det till att jag har det. Kvärt är ganska särskilt trobult och kvärt är årsöken till att bötene eller närmengar vi att jag det kunde ha trobult vi att lära och minnast. Och avslutningsvis så får jag lukka som på en eller annan måte liksom att ta samman om och lukka som hålla jag med, men hva kan öll hentan vitanen så sier jag i forhold til hvordan vi så stola taimon vi at jeg det best möjligt vi øron en heilvei. Og nu husker jeg kanskje at avskårafjölden her hever kanskje imiska bakgrunder, kanskje onker kommet her for å bli klokere på oss at jeg det. Onker kanskje nærværende, og annars det sikkert fagfolk. Så det variasjon og i avhørene så kan det være sinter kanskje trobult at letja støye i denne framløve. Så jeg håper ikke at det blir alt for tungt for de fleste. Jeg håper heller ikke at det blir alt for lagt for de fleste. Så jeg håper at de fleste føler at akkurat lykkes som reker. Yes, så jeg husker at vi kastet oss bare ut i dag. Vi til færre og råd og færre i første gir. Og av akkurat årsøk så sleiten og sånn at det kommer Rotland inn. Det gjør det ikke ta jeg lykkes som tjokken det. Ja, her kommer rundt. Her kommer slash Rotland inn. Ja, men bøya. Yes. Hek. Lykkes noen spårninger som vi så har her. Første spårninger at jeg det overhørt til. Det ikke bare problembøn, skulle ikke bare tenke seg sammen. Foreldre då helt ikke opptre langer, foreldre setter unga grenser langer og i dagsens oppbeling, og det kan så ikke annet enn sånn og i tog atfer som vi sånn til nek på bøttene. Hvor så står økning og i at jeg det seneste årene, andre kroføringer kan skulle skjenge rundt og hava at jeg det blir simpelthen til. At jeg det ikke bare konstrukt, avspeklende til samfunnet vi lever i, som bare ikke romar imeskleika. Så heter det skeptiske og kritiske meninger og rødder og fordommer som ofte i at høre. Og jeg husker at det skyldigt at folk setter spørnertegjen, så vi kunne simpelthen komme til om at det er en øyelig stor økning, bare i at det er stedfestingen, og nusla av at det er heilvei til seneste årene. Og rett tidligst absolutt omgang enda at jeg har tvørstrømmoter. Så ja, det er jo avholdende flere og flere som får stedfest ADD, og vi til psykiatrien, vi vil kanskje menn kan akkurat for at vi er så sjått å stille diagnosene. At vi er så lærlig og kanskje ha en så loa diagnose godt. Det vil jeg så ikke være vi. Vi gjør oss store omeg i åkere utgreiningen, nesten at det er utgreiningen. Og stille egentlig unga diagnoser utan så at de diagnosekriterier til at de krøv som man opererer for at diagnosen kan stilles, at de er til stiger. Så i akkurat vær så skal årsøken til det store bommet finnes æresten enn i akkurat utgreiningerprosessen.
Ut fra en faglig skjønner meg, ja, men så absolutt ønsken iver høver, at det verleidje, at det ikke bare problembød, at det ikke bare konstrukt avspeklende dagsens samfunn, at det verleidje, og det viktig at understryke, så at de som hever at det føler seg møtt og validerer, og tar man avbjørngen som en av forgjører gerandsteng troblen. Ja. Men hva at det så egentlig for en størrelse? Jo, her tar det sikkert sjefer. At det stender jo til konkonot for attention deficit hyperactivity disorder. Det vil si at diagnosetitlen han legger lukket som opp til at det akkurat vi oppmerksomhet, attention, det akkurat vi hyperaktivitet. Men faktisk så har flere kanninger av bøtten vurst, eller ikke funnet teken til darva viverande oppmerksomhet. Og til sjålan sett spørner vi om det nå en anverskan av oppmerksomhet som nå den grunnleggende trobleggjen tja taimon vi ADHD. Ofte det så at han atfer som lærere kan skal kunne lyse som oppmerksomhet, ikke nødvendigvis alltid et uttrykk for troplån oppmerksomhet, men kan være uttrykk for omkring øren grunnleggende kognitiven åregve som badene kan strøyes ved. Det så nekvar teorier som lukker som djeva sutt på hva ADHD handler om. Og jeg skal ikke gjøre meg til talskvinn her, for hver teori lukker som fæter ut til langsta enda noen. Og jeg får heller ikke jøkningen til alle teoriene av marsjene her, så vi tenker nærkere. Men en teori som rettelig dominerende og fyller nekv, det teorien til amerikanske neuropsykologen Russell Barkley. Og her stender så 96 i parentes, til ikke til han født i 96, teorien fra 96. Barkley 75 år gammel etter hånden, og han mervitende still going strong. Men han har også en teori som sier at det tigger utgangspunkt ut som han kallar darva von självkontrolle. Det vil si en manglande eller darva von et eller annet anverskavn forlegge at styra sånne atfyr, at hemma sånne impulsen. Det vil si ikke darva von oppmerksomhet nødvendigvis, men darva von självkontrolle som kan vise seg som oppmerksom atfyr. Og det så løsner at i takt vi at bøten mennes, ja, men så være at det lukker som vi aldri noen bedre for at hemma sånne atfyr og så noen impulsen, og utsette at handle på det som annars trygger det i omkvarven, inntil det har nått at huksa om avlengene. Og et døme som illustrerer hendene forleggene til selvkontroll, eller en test, eller en kanning, en kanning Røntgen, marshmallow-test, han har de kanskje hørt om. Det en test som stemmer fra 1912, da hun ble jøkken for det første tog, og så entityen mengen søyan. Og det så en kanning her bøtten, ikke nødvendigvis vi ADHD, men i bøtten middelen så snart 5 og 6 år alder, vil presentere for en skumfedos, og få vite at hvis de bøyer ved å ete disse skumfedosene, så får de en ære settene. Så hvis de bøyer 15 minutter til en vaksen kommer inn i rommet, så får de en skumfedos at skjedd. Det vil si at bøttene skulle styre sin impulsen og så er det troen etter vinningen her og nå, for i stedet at få en større vinning løte settene. Det vil si at de skulle aktivere det som Barkley kallar sitt selvkontroll. Og det kan være øyelig eller trobult for nekkbøtt, baby og åttan ADHD. Og i atle så visst at vise et videoklipp her vid Sucha, når bøttene presenterer for disse kanningene og disse avbjørningene, men vi får ikke ordet det tekniske rigga. Men det kunne de så kanskje gjøre at de kommer hjem, bare googla, marshmallow-test, og så Sucha
hvordan bøttene kommer i døgnen. Og det som egentlig er sant om man hikker etter kanningsne, det er bare ja, hvordan de strøyes, men egentlig eisene hvordan de reagerer og det motoriske oro som den her avbjørningen kan vi føre. Nå, men det tenker vi så ikke. Men det interessante vi har sett testene, eller kanningene, det er at det er så snart helt iverskipet viser seg at de bøten som bestanda hese skumfetostestene har var større sannsynlighet for god faglig avrik og suksess siden i løvnen enn de bøtene som ikke bestanda. Og det vil altså si at dere forleger til nøktende selvkontroll øyelig sigende for hvordan vi klarer oss i løvnen. Og til for så kan ankrene undre seg over hvor man så ikke har større suksess av menning og selvkontroll i skolehoppet enn man hever i det. Ta det nå så sigende for faglig avringen settene. Men akkurat dette så i godsier som Barkley mener grunnsteineren i ADHD til å si at derva, selvkontroll eller impulskontroll grunnleggende kognitive dysfunksjon som så gjerne overrekvar kognitive funksjoner og viser seg som oppmerksom atferd. Neknikka og hugsa at dette gjør mening og dette gjør almindelig skylda godt. Men jeg vet at det er en negg ved at det som overhøver ikke kjenner seg etter og i teoriene til Barkley. Det de som kritisk og mener at teorien ikke vidt nok til at omfavne ødel ved ADHD, ikke vidt nok til å forklare alle typer av ADHD, favner ikke til dømes ADD, her hyperaktiviteter og impulsiv atferd ikke kjernesymptom. Vi har så teorier av marknaden som kan fauna om alle typer. Bretske psykologeren Edmund Sunuga Bark, og han så heller ikke født i 94, teorien fra 94. Men han har så en teori for ADHD som legger dent og overrekveier motivasjonsprosesser. Hans teori forklarer oppmerksomme og impulsive, hyperaktive atferd, som et urslit av at de signalene i heilanen, som knytt at det som kalles senkavun belønningen, altså de signalene i heilanen som gjør at de behøver til at føle det som attraktivt, at boja eller utsette en belønning til at du settene skumfedosene som vi hørte i Janne, at de lukket som viknege. Og han mener at det er skyld vi fører og forklarer hvor folk vi ADHD eller ADD ofte ikke føler fremtøyer belønninger som attraktive. Så henne teorien, hun legger oss opp til at folk vi ADHD eller ADD her var en åtilvidende motvilja i for bojetøy som grunnproblematikk. Egentlig er utråd vi til som Barkley sier, men bare uten å kalle det derva impulskontroll, men manglende motivasjon for å boja, og tog eisende faunande for det vi ADD, som jo ikke mest av impulsiviteten. Så begge Barkley og Sunuga Bark fører fram at kjattenen i ADHD, altså teker støy i en grunnleggende kognitiv overrekve, som så gjerne overskar og sammenhengende kognitive mekanismer, og det som viktig å minnes til, det at sammensetningen av disse mekanismer kan være imes fra person til person, og det vi at det ikke lykker. Så summa summarum, ut fra disse innleiende teoretiske holdningen her, det at ADD en reell trobladje, som ikke bare tenker støy i dervavn oppmerksomhet eller hyperaktivitet, som diagnosetitlen annars legger opp til, men kan være sammensett av vantande evne til at hemma impulsen, vantande motivasjon for atferd utan momentera belønning, og sammensetten kognitiven trobleikon. I faglig termen, ja, men så verer ADHD lukka som klassifiseras som et menningarolle,
lukka som til dømes autisma. Det vil si at badne eller personen mennest ørvuse enn folk flest. Og det merker så at heilen av folk vi at det på en eller annen måte skruer av lysende ørvuse sammen enn kanskje til flest ør. Ikke så snart at det så avvirker intelligens, men kan vi for at man har trobler ved at gagnøyda sitt fotla intellektuelle potential. Og til en å si at ADHD er et menningaråle, så legger året åle jo opp til at akkurat er ui åle. Og tema så sies at vi i ansøken vi tar ratje som har vært senaste nekk ved årene, her nekk fokus har vært av neurodiversitetet. Det vil si at heldre enn å sutja at det heiland som en heila ui åleie, så vil dette nå lagt råd folk ved ADHD heilum prosesserer kanskje informasjon ørvise, men det ombor en normala variasjon heldre enn en tilstand som skal letjast. For å komme etter til en av innledende spørningene om ADHD nå ikke er konstrukt av til samfunnet vi nå en av for livet i, så er det kanskje verst at vise også at den første systematiske løsningen av at det luknende årekve stemmer fra at du ønsker badnalaknene, George Frederick Still, helt etter i 1902. Still utgav ta en kanning vi 3 bøttene vi 20 atferdetrobleikon. Bøttene var lyst som aggressiv, de var lyst som åløyen, og vanlig til at hemma sine impulser, og hos han å si, hovast normalen intelligens, som var blevet kannaver til man huksa at det kanskje var intelligensen som kunne forklare hese atferdene. Og det var det så ikke. Still mente så at et tjattende symptom i hese som han kallet defekt og moralsk kontrolle var et vanlig evne til å fastholde oppmerksomhet. Og det som så eisen er interessant og i som søvlige perspektivet, det er at han mente at årsøken til årekve la ikke i oppdragelsen, men i biologiene. Og det forteller oss så mye at ADHD-granskingen langt fra början var domineret av biologiskt orienterad teorier, lika som hon är i det. Så nei, ADHD er ikke bare oppsteg i seneste årene, men ja, vi kunne ikke komme og ta noe at det er nek flere i det som får stedfest ADHD er nærkrant og fyrt. Og jeg husker at det må helst være tog at vi i det har mer eller større vitan om ADHD. Vi vet mer hvordan ADHD kan vise seg, og at det kan vise seg imest fra person til person. For i åren så gjerne har man ganske fyrselig om at ADHD, det var dronjer som hinker opp under lampskjermen, og det var lukket som det. Og til vi så ble en klogere på i åren at det pjøs det jo ikke. Vi er som ble en klogere på at jenter kanskje kunne ha en ørvuse profil enn kanskje dronjer. Så vi har liksom finnet en større vitan om hva ADHD er, og hvordan det kan vise seg. Vi har først finnet større tilviske om ADHD. Men jeg husker at økningen i ADHD-stedfesten kan absolutt eisen skal sørges og gjøres noen av at samfunnet ser øvelse ut i det enn det gjør det 4 år. Så ja. Det er også å si at forelegger som kanskje var i en styrke er det ikke nødvendigvis langer ut i moderne samfunnet. Vi lever nå i en samfunn her suksess ved mat etter hvordan høyt vil komme av karrierestenen. Fokus er av faglige kvalifikasjoner som lider til suksess. Og da er det jo selvsagt at folk vil ADHD. Dette er tydeligere midlen enn det gjør det i samfunnet. Her kanskje kroppslig styrke, kroppslige aktiviteter og kanskje impulsiviteter være en dikt. Så folk det har vært troplere ved at leve opp til vantene og krøv i samfunnet. Og neurodiversiteten som jo alltid har vært, men ikke nødvendigvis være en omfattende samfunnstroplere før, er til bliven til ved det. Ja. Ja,
Lunge var tanken om en øvelse ADHD heila rein spekulasjon, men menning og skanningsteknologi senast i årene har vi gjort det mulig at avprøve hypotesene ved beinleis matingen av anatomisk strukturen og orskenusle i heilanen. Og her ser man altså mon av ADHD-heilanen og ikke ADHD-heilanen. Og man ser mon innenfor tre områder. Man ser mon innenfor immun til heila struktur, til altså hvordan heilen ser ut. Man ser mon i heila funksjon, hvordan heilen fungerer, og man ser mon innenfor kemiene, til altså stoffer og neurotransmittere. Og hvis vi så hittar etter to strukturella månen og først, ja, så har kanningar vist at folk vi ADHD kunne hava minne heila volumen og imiskon strukturen og to som vi kallar striatum. Og striatum et område djupt i heilanon, som vi så avmynta her og i liton, og her det så forstørra, så det ikke så størst i verleganon, men det er bare for at så det er tydeligere. Det så et område djupt i heilanon, som tidligst mennast mittlen 1-3 år settene og i ADHD-heilanon enn og i to neurotypiske heilanon, og faktisk aldri røkker menneskene til de neurotypiske. Måneden virker til å være tydeligere på den årene enn i to vaksne heilanon, så måneden han utgjønner seg som personer enn mennesk, og det skal heller ikke skilje så snart at så det til ødlom vi ADHD, det det ikke, men kanninger har lukket som vurst at det kan være en tendens. Og dette øyelig avhåverst fund, tog dette område som til andre har øyelig stor tøtning for åkere kjensleliv, og åkere evner at teka avgjør. Særlig av tøyelir ser man moneren av tøy som vi kallar amygdala, som vi eisne suttje her i Golum. Og amygdala hever avgjørende rolle i mon til åkere kjensler, og så slett ikke vanlig knytt til ADHD. Men som kanskje viser at vi eisne skulle skilje ADHD, vi støye og i en underutviklet amygdala, omframt djupt liggende i hele strukturen, som spelar stor lot i okkara avgjørerprosessen. Her skal altså lukal understrykast at hese moner og i heila volumen enn bare hava først til holeinger, og tog ikke konklusiver eller avgjørende i nøkron utgreiningar for løpet, til å si at vi skanna ikke heilar, for at ikke etter heila volumen tar vi utgreina for at det ikke enn. Her har vi så nærre etter månen og i heila funksjon, ja, men så ser man at det kunne være brøytingar i blodtilførsle og i muskon omravon og i ADHD-heilanon, til dømes minne blodtilførsel og i avvisen prefrontalon omravon, som vi eisne suttja av skanningsmyndene her. Minne blodtilførsel indikerer minne heila virksomhet. Og akkurat frontalappene, her jo alle oftast her som jeg nevnte, til å prate verer om ADHD. Tog det og i frontalappene at okkara eksekutive funksjoner har sett, til at okkara evne at konsentrere oss, okkara evne at planlegge, hava overblikk og så videre. Til at kjatne symptomer i samband med ADHD. Eisne i området gypri i heilanon, til heila stamman og tar mest primitive parstander av heilanon og rekveier. Og anvirskan og i hesson strukturen, vi fører at ADHD-heilen ofta kan virka som en trøyter heile. Det kan liksom mangla arousal, eller så, ta arousal nejo. Og eisen ser man anvirskan og i luttla heilanon, som det eisen så ikke skanningsmynden her, cerebellum, som særlig knytter at motorikke og rørslom. Og det ikke ensbetydende vi at alt som har ADHD har trobelagar motorikke og rørslom, men vi vet at det noe som har det. Og til så ikke vi så av skanningsmyndene er kanskje en av forklaringen på. Ja. Her har vi så etter de kemiske månene, som viser kanninger at ADHD forbundet ved en obalanse og imiskon neurotransmitteren, særlig dopamin, men eisne kanskje i minimum noradrenalin og serotonin.
Og neurotransmitter er jo kemiske båbærere fra en i hele kjøkkenet til en æra, og hver neurotransmitter hever avbørdene for en avhåsere funksjon. Og til å si at kommer båje ikke fram, ja, men så oppstender et problem. Og ja, det hele nå, så er det sånn at det enten er for lite av dopamin, eller at det kunne være for fage reseptorer eller mottagere til det dopaminet som er, eller vil det dopaminet som noe annet for bare ikke brukt effektivt nok. Og neurotransmitterne er så heter båbærerne som vil transportere etter en åtal av banen oppi i okkara heila, et syndrom til kanskje kunne umynda dekken, et komplekst togsystem i innan av Tokyo. Det er bare sånn at oppi i okkara oversetasje så er det nek mer komplekst enn nega togsystem og i nøkron større på i heimen. Men hvis de liksom halda fast i en togmetaforen som er røyne at sette opp her, ja, så kunne det umynda dekken at det er viktig at de tog som nå ena for er i rute, kommer fram til sånn destinasjon. Kommer det ikke til, ja, men så merker onker svian av det, så er det så. Og så er det eisne vidt de kemiske boven som ferast etter øtlesner banen og i heilan og tjokken, båje skal helst komme fram av mal. Og i samband med at jeg det, så er det kanskje særlig relevant at hitja etter de såkallave, det har vi her, mesolympiske til den blei banen og mesokortikale banen. Til altså, i hesarmenten her, så er alle hine baner i hele noen her er eliminerer, og her er det bare baner i det som vi kallar dopaminsystemet som er i hele her. Og hitja vi så etter tog mesolympiske banen og først, tog blåa. Så jeg vet at hessen mesolympiske banen, han ligger i striatum, som er jo for løte, så han sier kunne ha minne volumen, så følte vi at jeg det. Men vi hittar etter som mesolympiska banan som ligger ut som vi kallar belønningssystemet, som omfattar det som vi kallar list eller motivasjonssentret i hele landet. Nå blir det litt innviklet. Men her har vi så det som vi kallar list eller motivasjonssentret i hele landet. Da jeg sier list, så mener jeg ikke kunst. Jeg mener list som i lust til danska. Listsentret det har vi så fra skaperne så er veldig avgjørende for at trytja ivelivelse til menneskerassene, til listsentret verer med en annen aktivera i samband med aktiviteter, som var i områdende for ordmennesker, til dømes veia og kinslige aktiviteter, til vi utan mat og kinslige aktivitet, ja, men så døyer vi som rasa ut. Og det gjør vi jo eisen for så vidt tann det og i det. Så sentret kan være altså aktivera og dopamin frugive og i samband med handlingar eller atferd som gjør en goda, en behagelige kjensle som tog øke sannsynlighetene for at han atferden vil entetidsen. Og akkurat tøytningeren av dopamin og i som belønnings- og motivasjonssentret samsvarer egentlig vel ved teoriene til Sunuga Park, som jeg nevnte jo Janne, som jo legger dent og manglande motivasjon for fremtøyer belønning som verande tjadnensropleggene og ADHD. Vi vet, eller onker vet, at ADHD-heilen tentrar da han skal forholde seg til okkur han tøymer. Han tentrar da han skal forholde seg til okkur som han er passionerad over fire. Men om det så her at måte kanskje er okkur han burde, men ikke vil ho til, så kan det være troplare fire at det heilan og trusta åndknappen enn kanskje fire okkur ånder. Til ikke dovenskaper, til ikke overvilje, men nemlig for til aktivering og i som belønnings- og motivasjonssentren. Ørskimlige konan, hon kan onket å si til utgreiningsene til mannen, ja, men han kan simpelthen ikke at det. Så han har ikke problem ved å konsentrere seg, være oppmerksomme, og få avklart alt det som han har av for i tøymer. Til å si, ergo, han kan godt hvis bare han tøymer. Og så kan man vel kjøre at det hvis man kan.
Og det en god spørninger, og jeg skiljer tankene, jeg skiljer frustrasjonene. Men så kjøtt jeg høyre hetta til en utgreining, ja, men så får alle mine reie diagnostiske fløgger blaffra som av stormfotlen dreie. Så det akkurat dette som kan sermerke folk vi ADHD, nemlig hvordan trobult det å få aktivere on-knappen. Så sier kritiske og skeptiske rødden kanskje, ja, men altså, her var vi ikke ødel til. Det var jo ikke tog. Og jeg husker, jo, det her var vi nok, jeg kjente hvordan jeg fra meg selv var det til. Jeg tror at kanskje komme i gang til dere som jeg alltid åndsrett. Men måneden kanskje at vi ånder, vi kanskje ikke samme, eller vi ikke samme mån, hemme av to i dere gjerens steg. Så det avmarsker dere ikke i samme mån, og i mån til ganske skolegång, og i mån til dere arbeidsliv, i mån til dere private liv, som det nok gjør til vi kommer til vi at de har det. Kanningar har så eisen vist at jeg følte vi såkalt av en hypodopaminergisk karakterrekke og almindelig flott og funnet år. Hypodopaminergisk karakterrekke og hypo, det er mest så i underskudd av, eller for lyd av. Og det kan man så eisen heva utan at heva ADHD. Det er man kan heva for lyd av dopamin utan at heva ADHD. Men tja her som folkene, vi underskudd av dopamin, ja, men så frugjever belønningssentret, som utgangspunkt minner dopamin og just lustsentren enn til øren. Karaktertrekket kalles det enskån reward deficiency syndrom. Og personer vi har som karaktertrekket, her kunne så ha større risiko for middelen annen rusevnes misnørsle. Her kunne ha større risiko for impulsivere atferd, for iveråte, for ludomani, for seksual avhengighet. Og det ser ut til at vi lagrer dopaminnivå i belønningssentren, ja, men så vil man søke opplevelser som øker dopaminnivået i hele. Enten vi naturlige belønninger via atferd, eller kunstige belønninger via rusevne. Og hva? Folk ved reward deficiency syndrom har en større risiko for å ha ADHD. Så her som folkene, så skal ofte mer til at jeg liksom føler kjenslene av glede og eufori. For folk ved tilstrekkelig nivå av dopamin, så kan det kanskje at finne et godt parkeringsplass når SMS, en hektisk anlegger, det gjør kjenslene av yes. En kjensla som ikke nødvendigvis vil aktivere, så vi kommer til å lave om dopaminnivå, tror jeg at de skal kanskje mer til. Og dette kan så eisne vise seg i samband med undervisning, læring og skolegång, at nærmengar ved nøktende dopaminnivå føler yes-kjenslene skjøtere, hvis de til dømes kan klare å løse et råknestykke eller få et råsende ord fra læreren. Dopamin vil frutgive, kjenslene gå, som så øker sannsynligheten for at atferden vil ende tidsen. Om belønningen tidses løydel eller forseiner, ja, så yes-kjenslen for veik, og ta et trobult til at vi til dømes at jeg det, at fastholde motivasjonene for atferden. Så utiver korel og at vi mesolympiske banen, som vi har hukket etter nå, til blåa, ja, men så kan eisen korel være at vi mesokortikale banen, til å si at vi grønne, som fører opp i pannelappene, og til samsvarer jo vel ved skanningsmyndene som de så i Jane, ved minne aktiviteter i pannelappene. Forståelse for sambanden i midten neurotransmittere og ADHD avgjørende for at mennene effektive vittjere hatter, som kan være inn og balansere til alle som noe ene for så er det at symptomene kunne avtake i styrke og kanskje forsvinne helt. ADHD hele var han virker ofte, ikke alltid, men han virker ofte ved at øke dopaminnivået i hele noen, som jo eisende stoler teorien om at ADHD man vil forbundet ved en dysfunksjon i dopaminsystemet.
Yes. Så først skal vi komme videre til neste punkt av skrånne. Vi er ferdig at det hittar nærmere etter kognisjon. Og for at skilja kognitiva dysfunksjon, så må vi først ha et forståelse for hvordan våre tankevirksomhet er oppbyggt. Det er altså vi må som utgangspunkt ha forståelse for hva skal til for at trygge en optimal tankevirksomhet, eisen uten at du har det. Vanligere så tar man om de kognitive pyramidene i dette sambandet. Og den kognitive pyramiden hon illustrerer så hvordan de imiske kognitive funksjoner er skilt rett, samtidig som de er tenkt at kvarierere. Men mer damer og almindelig ytla er bruka en pyramide i disse illustrasjonen til å huske til få bygningsverk som er så stabil og så robust og så sterk som en pyramide. Og det er beinleis misvisende tar vi tåse om akkurat tankevirksomhet som i verleggen er øyelig skrøpelig. Så ta gjøkningen til kognisjon og hvordan akkurat tankevirksomhet er oppbyggt, så pleier jeg heller å bruke et trappemodell som egentlig burde være oppstilt like som et klossmajortårn som vi jo kjenner. Og vi vet at jo flere brikker vi fjerner ur harmonier og løven i en klossmajortårne, jo skrøpeligere være tårnet, og fjerner vi nok av brikken, ja, men så skramler. Og til det samme vi akkurat kognisjon, er nyeste trinnet ikke berende, ja, men så avvirker det funksjonene at han vil opp. Så vi skulle søke akkurat kognisjon, akkurat tankevirksomhet, så er det sånn hierarkisk oppstillet. Her til nyeste funksjonene er det essentielle for at det over fungerer. Men faktisk ganger trappan båda veier, til å si at her over funksjoner kunne eisen avvirke til nyere trinn. Hvis vi tenker det fra en enda av, ja, men så det første som kreves, for at kognisjon i overhodet kan finnes det, det er vætjenleitje. Til å si at vi må selvfølgelig først og fremst være vætjen, for at kunne gjøre oss nærmere tilvittige tanker. Men jeg husker ikke at det skal skiljes så bokstavelig bare i forhold til vætjenleika. Jeg husker eisene at orska spiller inn her, et eller annet møye, hvis man skal vente at du er vi. Det er målet som vil streimer av batalrunen, eisene kattler arousal, som jo akkurat noe som vi har hørt kan være avvirket til folk vi at det, vi er noen såkallet trøyton heila. Flere vi at det, de kunne så eisene kjenne møye vekkene darveien notarsvøn, og jeg har nærkran inne til utgreining som ikke hever darveien notarsvøn som en klave. Det hører vi jo ofte folk vi at det har trobult vi at fettla til ro om kvalitene, trobult vi at sovna, vekkene nekvann tankamelder til dømes. Og til å si så selv at hever man ikke optimala notarsvøn, så her kan det hava et lavifere møye dagen etter, og tog i seg selv hava en negativ avvarskan og akkurat kognitive foreleggere. Det kjenner vi eisene fra oss selv. Så et som darva i notarsvøneren og som trøtt i heilen, men det er nek vi at det som sier at de ble må i løpet av det, noen til de føler at de skulle kjempe så eller nek herrere, for i alt og ødlån enn hva ånder kanskje skulle gjøre. Så her kan man så huske at folk vil at det langt som utgangspunkt og i nyeste trinnet hava en avbjøring som så per automatikk har en negativ avvarskan og alt der kognitiva virksomhet. Ja. Og tog det viktig, vi støyer i disse kognitive trappene at fokusere på gode svøvnhygiene, at fokusere på kvult, og at fokusere på oppladning, og man tåser om så øyne noe annet. Færer vi så til neste trinne, ja, så er viktig at vi oppfatter okkara omkvarve rett. Persepsjon er tatt relateret til okkara sanser, heldur enn kanskje tilvita i hoksan. Okkara sanser gjev okkon informasjon som vi så arbeider videre vid, til de tolka og kjenne atter og så videre. Og tar vi
For å holde dere til en sansastimulasjon, så gjør vi det på 2 imiske måter. Et det som vi kaller bottom-up prosessering. Her vil for å holde dere til stimuli uten nekra tolkning. Det er altså sansen stender ensamhet, uten å være koblet til noe som helst. Og det er faktisk sjelden at vi ikke kobler til som vi sanser, til nekra takka, eller nekra oppleving at vi tog. Tvers om måter så forholder vi dere all oftast til det som vi kaller top-down prosessering. Her vi bruker okra vitan, her vi bruker okra forventningar og kanskje den aktuelle konteksten til å tolka det som vi sanser. Ta okra prosessering stort av obevusten prosessen som stod okkom til kjøtt og effektivt å skapa mening ur okra omkvarve. Og det er nøyot at det kan ikke kjøtt for seg og kan faktisk handle om livet til deg. Oftast gagna det okkom at vi ikke skulle stege opp og ivast og hugsa og venta og dreia og vi reagera og handla. Så heilen han hjelper okkom vi instinktivt og åtilvita å skapa mening av to sansastimuli som vi bør bombardera i vi alla samle tøyner. Hetta stolar okkom så til heva et nøktande tempo og i atferd, men kan eisene til tøyer vittleia okkom. Etla sannføre okkom om nega som beinleis skreft. Jeg vet ikke om tid å se hessa koladåsene. Jeg har jo florera løsen fra Facebook. Men jeg har vi ho at spyrja, og typisk ikke at råpa ut i rommet, men ho at spyrja, nei, halt kjipp. Hva ser hun så ut? Ei. Jo, det er så kjenne. Ha? Jeg stand bare fortalt. Så jeg har spørt hvordan våren koladåsen Og nå kan jeg så ikke ordentlig spørre hvordan tidssøkjene er, at hun ser åpenbart øvelse for meg, og hun ser ut til tikkene. Men da jeg ikke etter henne av skjermen her, ja, men så ønsken i vi at koladåsen rei. Så er det noen som reier? Very good, så alt vi lei. Og koladåsen, hun rei, tog at okkara erfaring forteller okkom at koladåser reier. Men rent faktisk absolutt ønsken reier liter av mynten i her. Til å si zooma vi inn, nå vet jeg ikke om det er fra Rikka her til tikkon. Zooma vi inn, så sørger vi at hun rent faktisk grå. Jeg vet ikke om tid sørger til. Hun grå nå? Oi. Hun reien? Ei, hun grå. Hvis jeg ikke trykker meg, så må du google det. Ser omkranene som gråa? Er det en rei for jød? Ei. Hun grå. Hvis jeg har sommerkaska og enda langer inn, så hadde det så se at her rent faktisk ønsken reier liter av myndene, og som sagt, hvis det er vast, google det, så sørger det da, vi tenker egne eion. Men det som rent faktisk hender her, det at vi tid vil ha vittleit av tenker top-down prosessering. Det altså at tenker top-down prosessering forteller deg noe som ikke i hverdagen. Og til samme gjør seg egentlig galtende tar vi det for å lese et brott som det her. Her vil vi kanskje ikke vittleit, men det tydelig at det en top-down prosessering som gjør seg. Her bruker vi okra vitan og okra erfaring til kjøtt og effektivt at forholde oss til stimuli, så er vi kjøtt og flåtande koma ut jøkken teksten, selv om han faktisk overhøver ikke gjør mening hvis vi steger opp og gjør årene hans. Og her så gjør vi, nå må jeg lukke så gjør, ja. Og det nok så imponerende, til det har nok eisen se akkurat lukkende før, men akkurat i sånn kontekst det nok så relevant å ta fram. Her stender jo, do you find
this simple to read? Because of the phenomenal power of the human mind, most people do. According to research at Cambridge University, it doesn't matter what order the letters are in. The only important thing is that the first and last letter be in the right place. The rest can be a total mess, and you can still read it without a problem. This is because the human mind does not read every letter by itself, but the word as a whole. Talk about cool. Og det oalmyndelige cool, det kan vi så bare være enige i. Så akkurat heilig, han leser så at ikke kvønn bokstav, men ordet som han har heilt. Og når det blir relevant, akkurat dette kan være trobult hvis man hever darveia top-down prosessering. Så steker man opp og bruker orske på å tolka og få mening på stimuli som kanskje for åkken ånder gløyer mer automatisk. Folk vi ADHD kunne ha det som vi kallar hypersensitivitet, det vil si at de sanser mer og sterkere enn flest ånder. Og hessen hypersensitiviteter kan så hoksast at årekva hessa sjåte top-down prosesseringsna, som annars vanliga gløyer så vel til åkken ør. Og tøyskill kunne folk ved hypersensitiviteter kanskje oftere stekka opp og prosessera settene, og så gjør detaljer helder enn heldene, som kanskje kan være en 4 måneder ved kvart, men nok oftere en vanse, ta det sjelden tøy til detaljer og sena prosessering. Hvis vi så først går et trinn opp og trappemodellen og trammer, så kommer vi opp til oppmerksomhet. Og oppmerksomhet en kompleks funksjon. Oppmerksomhet ikke bare oppmerksomhet. Vi har nemlig imisk slø av oppmerksomhet. Vi har til dømes det som vi kallar viverande oppmerksomhet, eller fokusera oppmerksomhet. Og til okkara evne at fasthalda oppmerksomhet i tøy. Til dømes hvis vi sitter og leser en bok, eller vi sitter hitje etter en film, eller som tid gjør nå, fylkja en fyrlestre, ja, så har vi tid aktivera tikkara viverande oppmerksomhet, onkur mer enn kanskje onkur annar. Men i alle forhold det her tillukka som du på til sida her, til tikkara fokusera ja oppmerksomhet. Så har vi det som vi kallar selektivt oppmerksomhet, og til tar vi det oppmerksomme på en ting, her alt annet vil utelukka. Til dømes, hvis vi lusta etter einare rødt, og i mongtene av rødden til en varsle, til dømes, eller konsentrere oss på en oppgave, med det kanskje alarmer, utvarpe køyrer, bøttspela, eller hva det skal være i bakgrunnen. Til å si, vi megner at ut i huset, ødlund hus som irrelevant akkurat til løtene. Da aktiverer vi okkara selektiva oppmerksomhet. Så har vi det som vi kallar skiftande oppmerksomhet, og det okkara evne at flyta okkara oppmerksomhet kjøtt fra en til neste. Til tømes da man konsentrerer seg om en oppgave. Man sitter ved en støyle, eller man sitter og leser. Telefonen ringer, man får fra, man tåser, og så får atter til første oppgaven. Det at mestra til skiftande oppmerksomhet. Det jo ofte det som vil høre kan være trobult, jeg synes at vi at det at det var avlett, det får fra, det kommer ikke atter. Så kan man eisen, eller så har vi eisen til som vi kallar delt oppmerksomhet. Og til okkara evne at vi oppmerksom på flere ting og i senn. Til dømes hvis vi gjør med og tåser vi omkring annan samstundes. Eller vi kører bil og tåser vi i telefon, eller tåser vi ånder i bilen. Det vil si at vi har oppmerksomhet på 2 ting eller flere i senn. Og hvordan vel vi megna at deila okkar oppmerksomhet eller multitaska, det velst av kompleksiteten av det som vi i gang til. Jeg har til dømes absolutt ikke problem ved at
at tåsa vi bøttene i bilen og i myan i køyre og i havnar gøton. Men skal så her at måter køyre nyan etter rampene ombord av terstanen, ja, men så skal bare helsa og lova og säga at så skal alt livande i bilen være kvist. Eisen utvarp. Det krever absolutt mot fotla oppmerksomhet å køyre opp etter rampene. Det vil si at vi har lettere vi å deile okkar oppmerksomhet og i samband vi lettere og automatisere aktiviteter. Man kan så ha trobult vi tog ena av hesson oppmerksomhetstypen. Man kan ha trobult vi tveimon, eller man kan ha trobult vi ødlon 4. Og det er viktig å finne fram til hver trobulheten ligger til de enstaka. Tui tja vi kommande vi troplon vi verande oppmerksomme, så kan det være et godt råd at vi kommande teke nekva pauser, som kanskje ikke besta rådet tja vi kommande vi troplon skiftande oppmerksomme, her pauser i årekvant. Så tog det viktig at finne inn til, men akkurat hver det trobolagen ligger, så vet man hvordan man kanskje best velger. Så får vi inn av neste trinne og trappemodellen og kommer. Her har vi så innlæring og minne, og akkurat minne til en ytterst sammensett funksjon som bestender av flere lijon, bestender av kodning, en kodning stender her, storage og retrieval. Det er altså kodning, lagring og enderkattelen. Og kodningen til innlæringen så tannparten som fyreganger i okkara stått her minne. Her vil vi arbeide og skilja nutja informasjon. Storage til å si at lagringen relaterer seg til lagringene av til nutja informasjonene i okkara lengt her minne. Og retrieval til så enderkattelen, her vil enderkattelen nega fra lengt her minnene. En sterk kodning stolar en solidare lagring som så vil gjøre enderkattling enn lettere. Jeg får komme mer nå, akkurat her minnesfunksjonene at han har stedet, så jeg får ikke nærmere nå til akkurat her og nå. Men får jeg helder opp av overste trinnet og i akkurat trappemodellet. Vi får opp av rådene her. Her vil ha vært her eksekutive funksjonene. Og det så ter funksjonene som vil utvikle senest i okkara heila. Og det de som sier at det ikke vil utvikle, fullt utvikle før enn vi om 25 år alder. Men disse her eksekutive funksjonene ter vil ofte sammenborne ved dirigenten. Men jeg husker at dirigenten kanskje ikke så en siende sammenbering for dere som ikke har så godt skyld for tonelaget. Så jeg pleier ofte å bruke helder piloten i disse sammenbering. De fleste av dere har noen erfaring om hva funksjon piloteren hever i cockpiten. Og jeg vant ikke at nekker dere har ferdig flå uten pilot i cockpiten. Hvor? Du vet at det er oalmyntlige åtrykk. Ja, og i samstarve vi flåtårene, men så det jo piloteren som avgjør når det vil ferdig av flå. Hvordan lange flå vi gjør og når flåfærre skal lente. Det piloteren som dirigerer ødlån ombord og sørger for at alle oppgaver blir løst til togene og i nøye var det ræfølge. Han vedkjent for ødlån, brøytingen og eventuelle vanten av feriene og handler heretter. Og til akkurat det som okkara eksekutive funksjoner gjør oppi i okkara cockpitet og i heilanon, det omfatter altså okkara evne til at hava overblikk, okkara evne til at lette en atlan og være fleksibel hvis okkara skal gå gale, hugsa fram og atre tog, forelegger som ofte i avbjøver til folk vi ADHD, nemlig som var inne i Johanne, vekna vantande dopamin via mesokortikala banan. Så skal man se det inn ved stole og tilleggen til folk ved kognitiv og avbjøringen, ja, men så avgjørende å se det inn og at vi trinner her reelle trobeleggene talen om møye, så må det settes inn her.
talan om darva selektivt oppmerksomme til dømes, ja, men så må det settes inn her, og så framvegis. Trobelegen kan vise seg som eit, men i verleggen noen tega støye og i noen helt øren. Ja, så løs. Ja, så jeg husker at vi tenker et kors til. Ja, very good.
det så? Ha? Är det? Ja, är det. Ja. Ja. Jeg halte vidt byrja bæra. Jeg halte vidt færa bæra atter og... Ja. Her. Ja, jeg halte vidt færa bæra atter og rull. Vi setter atter og i første gir. Og nå er det så fokus flott fra heilanen og kognisjon som helt, iver og innlæring og minne. Nu færa vi det lydes inte djupre, og det er kanskje lydes inte nørdot, det er kanskje lydes inte tungt for jonkran, og tog har vi det avtale at vi tar halvan timme og så 5 minutters pause. Men vi flyttar så fokus iver av innlæring og minne som helt, til å si hva er det for mekanismer som gjør om seg, tar vi lære og minnast. Og jeg vil ha börja vi filosofen John Locke, som i 1600-tallet luste sinne som en tabula rasa, til en blenka talve inntil opplevingar vi er noen fytla talvena via okkara sanser, og så talvan ikke tom longer, og til halde jeg være en nok så fyttan metafor. Men når han sier om man samtidig i hessare filosofiske og avskående eller ikke, ja, men så det ikke lydig imponerende hva kan fyllast av, og hva kan gøymast av okkara minnestalve. Og hvordan det blir til og for fram absolutt ikke lydig komplekst, men som illustrasjon, så har vi hoa leit etter til 1908 Ta der amerikanske professorene innenfor psykologi og heila voisent, Atkinson og Schifrin, presenterer vi en teori som gav en løsning av hvordan minne fungerer. Henda teorien hon så vi are noen utvika av øren teoretikeren, men hon stendte fram vi som en være, tar vi tåsa om mekanismene i minnen, tan det og det. Men Atkinson og Schifrin har illustrerat så är minnesfunktionerna i trimons stadion eller trimons stion. Och för att ett minne kan lagras och i längdtojar minnen så är det alltså först från till sensoriska minnen som vi såg här till venstre. Från till sensoriska minnen över till stottiga minne för så gärna att vara först över i längdtojar minne. Og store moner og hesson imiske lagren til at store moner og kapasiteten til at hvordan negg hos imiske lagren mekna at roma og store moner og hvordan lunge hos imiske lagren klarer å holde fast i minnen. Første steget til så det sensoriske lagre eller sensoriske registere som onkel kallar det, og til så lagre for okkara sensoriske input. Det å si at det input som vi får via okkara sanser, som vi jo pratar om sista timme. Og dette lagret øyelig stort og øyelig avmarska, faktisk varer under 1 sekund. For så gjerne flyter seg iver til stortjerminne, her sansingen så kan lenta om ikke annet enn å lytte lød. Og til så tar vi komma iver i stortjerminne at det begynner å bli ordentlig interessant. Kapasiteten i stortjerminnen han eisende avmarskaver, men nega større enn han var i sanseregisteren. Mest verer at kapasiteten i stortjerlagren avmarskaver til det som vi kallar 6-6 enter. Det vil si at mest verer at vi kunne ikke roma meira enn 6-6 enter i stortjerminnen i sen. Og hva mener vi til å si 6-6 enter? Jo, det har vi ho at illustrera vi at få artikkon et sinter av banan. Jeg skal ikke hala nekran opp her, så det skal ikke bli nervøs. Men jeg husker at hvis vi til dømes gjør det at jeg får be artikkon om at endertega 4 tøl, som utgangspunkt, og de skal ikke endertega det hardt, men bare uttikkere stilla sinne. Så får jeg be at den endertega, og det var ikke tølene som det sitter her, det var ganske isolat, så var det stola visuelt. Men hvis jeg får be at jeg om at endertega tølene, bare uttikkere stilla sinne, og til lortet etter, tølene kommer her. 5, 8, 3,
8. Er råkner ikke vi at det var næga problem for tykkene at endeteka talrettjene. Hvis vi prøver at teka 5 tøl til lorsta og til endeteka, 9, 6, 3, 8, 5. Jeg tror vi at det ganger vel for de fleste av tykkene, men for tale som sagt oppom disse 6 tølene, ja, så fer det nok at knupa. Så nå får jeg be at jeg kunne endeteka et nødgjesiffra tal, ikke tale vi så ikke her, et annet tal, og tid prøva så godt tid kunne. Lurte vel. 5, 8, 3, 9, 2, 6, 8, 4, 6. Nå gitt det at hatt var vel troplare at endeteka enn at det var 4 eller 5 tøl. Kanskje onker tykkere klarer i dag, det skal jeg ikke si, men det trykker vi mer låten være avbjør. Og til simpelthen tog at nå ble det forlengt til for at man klarer å roma og i stortterminen og på en gang. Til hjelp av henta tog det vise seg at hvis man klumper sammen, ja, så øker vi kapasiteten. Tal sier at hvis vi bøyter dette nødgjesiffra tale, sunder og tro, så er det at det så er det 945, 644, 102, ja, men så er det nek lettere at fastalda du og roma du, så nå er det knapt innenfor det her marsje vid mekna. Hette så eisne galtande for år og setningar, og det er viktig å være tilvidet av rom i samband med minne og læring. Sier vi til dømes vi et skolabaden at jeg skal minnes til å rute opp av båren og sette stålen opp, køyre tingene nere i skolataskene, køyre skrellespannene og for ut å ha gått frukost her, så står sannsynlig for at badene bærer for ut å ha gått frukost her. Simpelthen tog at bøyen er for lenge i forhold til hva de megner at roma i stortterminen og i sen. Om læreren så er tilvidet av rom at baden har gagn av å få bøyene klumpa i sammen, ja, så kan læreren gjøre det for å sørge for rutinen og automatiseringen. Vi til dømes at lære alle bøtene at rent bår merker, rote opp av båren, sette stålen opp, køyre tingene i skoletaskene, køyre skrell i spannene og færre ut i frukostet. Så da dette er sagt nå ofte, og endetidje, ja, så er handlingen automatiseret for badene, og badene nøydes så ikke at minnes hver enkelt instruks, men kan i stedet forholde seg til det ene, nemlig rent bord, og ta megna badene så at nek bedre er cirka 4 regn om båret, og 18 000 vi fører, omframt som plerande boven, som annars vil det være badene helt omøvlet. Ja, hvis det er så øymynda tikkun at tid er i affær og i Finlande, og vi er nødt til, for at dette skal rikka, at det skulle øymynda tikkun hettar, så er vi nødt til å skruva tøyene en 20 år etter, her det ikke var GPS-ere, her det ikke var internett, men her man ferreiste på det gamle maten vi kors i hånd. Så tid er i Finland, tid er støtt i Helsinki, her sjore i landet noen, og korset er blevet vekk. Så tid er nødt til å rotla, vinda i nyer, og spyrja til konfire, hvordan tid koma fra Helsinki, og når til Kusamo, som ligger ut i norra parten av landet. Så til spørste 4, hvordan du kommer til Kusamo og først å vite, er at du fisker køyre imot Espo, for så gjerne jeg dreier imot Lati. Fra Lati skal du køyre norrøtter mot Mikkeli, for så gjerne halte av fram mot Kupjo, og så beina kås mot Kusami. Køyre så. Ikke bare er bøyernøvnene lengt, men det gjør absolutt ånga mening, og vi tar glemt først i helt av bånen og armbøyene i liv. Vi får ytla klumpa sammen, det kommer inn som et nødgjesiffra tal,
som vi tog ikke få rom. Hvis vi så her at måter få en munnlige roteveling her i havnene, her vi får vite at vi skulle køre forbi bergmotors, for så gjerne at dreie over mot magen, halde av fram over til å, så gjerne vågjere mot mildene, for så at dreie til høyre mot høyvitsene. Ja, men så har vi nok ångan trobelega vi har fyllt seg tog velengene, tog hun gjør vi pura mening, og vi suttjer det for oss. Til å si at så kjøtt vi får en nødvendig opplysning, ja, så slipper vi til undanfarne. Så leis at har vi høyre at vi skulle dreie mot høyvitsene, oppe ved mildene, ja, så det alle hinner opplysningene lukket som klumper sammen til disse søste opplysningene. Det altså negv lettere at roma og fasthalda informasjon og stortøyerminnen, ta informasjonen gjør mening og kan kopplas til noe som vi kjenner og vite fremanundan. Ta kunne vi lettere klumpa sammen. Så ja, stortøyerminnen karakteriseret vi avmarska av kapasitetet, men eisen i avmarska tøy. Hvis vi hoksa etter av tølene, som bedt ikke endeteka og tykker stilla sinne for løte så gjerne, så vet jeg nok ikke problem at endeteka det akkurat hva jeg sier det. Men hvis jeg nå spør dere hver var det til 4 siffre i tølene, eller hver var det til 5 siffre i tølene, så det nok færre i kløymebotsene. Og dette kjenner vi kanskje eisen i alt for vel, tar vi ferdig til handels, uten innkjøpslista. Vi har lente til at ivovurdere okkara stortøyerminne, tog var svært hva det var at minnes 5 ting kjeipa. Men det viser seg at være oalmyndelig svært til tøys. Og i praksis så tøyen og i stortøyerminne noen tenkt av om vi aktivt kunne fasthalda informasjonen i minnen eller høtten noen, som til dømes tar vi få et telefonnummer, eller vi får et kontonummer, og vi lukker som repeterer det for åkken selv, inntil vi da tastet nummer inn. Hvis vi blir overrekket i åkken spørning, eller et eller annet mye vi repeterer, så står det sannsynlig for at vi glemmer nummer, og må spørre om at det hva var det nå. Så reelt, hver der stortøyerminne i sekunden, kanskje oppleve minutt, så det vekk, hvis vi ikke har finnet det først iver i lengtøyerminne. Og den mest avgjørende faktoren for at informasjon blir ført fra stortøyerminnen iver og i lengtøyerminne hvordan langt vi megna at fasthalda oppmerksomheten og på informasjonene og repeterene som vi telefonnummeren eller innkjøpslistene. Repeterer vi innkjøpslistene ofte og vel, ja, men så større sannsynlig for at vi minnes skal vi kjøpe til å stande vi køllediskene nere i Myklager. Det har vi, David. Man kan ta seg om 2 slø av repetisjon. Man kan ta seg om vedlikehaldsrepetisjon, her man til dømes bare endeteker et år eller utsøkn atter og atter, som til dømes vi innkjøpslistene. Og man kan ta seg om djupa, eller elaborere repetisjon, her man her måtte gjøre seg noen tanker og holengar om det som man nå ena for innkjør er minnast. Det altså helter enn bare at endeteka innkjøpslistene. Ja, men så kan man huske om ratten som man atler å gjøre. Man kan forstille seg hvordan han ser ut, da han vil borre etter, hvordan han smakker, hvordan han lukter, og man kan umynda seg gleden til øren ved borre. Til å si at man kan gjøre seg noen tanker og holengar om det som man nå enda for ikke at minnast. Simpel, iverfladisk endetøka, hun øker om iverføringen til lengtøyerminne, men av elaborere et djup endetøka gjør det så enn bedre. Til altså å si at har vi røynet at lære oss nytt, så kunne vi genge til det på 2 måter, enten djupt eller iverflatist. Et godt døme om effektene av djupere prosessering og hvordan hun øker om iverføringen og i lengtøyerminne en kanning. Her nærmengar i en flotje var bedner om at lusta etter samme lista vi 24 åren lise hardt opp av læreren. Helten av nærmengen tar var så bedner om at skriva ja eller nei året domligt eller ikke. Og med en hinbalkgrunn var byen om å skriva ja eller nei, hever året eller g user.
Og her så vi så at vi har år, vi har ikke lest alle årene, men vi har år som kvöld, vi har år som land, salt, latt, frier, morgon, og som sagt, så skal helten av nærmingen noen forholde seg til, ja, men året kvöld domlet, eller ikke? Domlet, man kan nesten også positivt. Året land domlet for meg? Året salt domlet? Det er til noe som merker etter hva merker dette året for meg, og i mån til hinbalken som sagt, bare skal forholde seg til, et eller G i året. Og det viser seg at han balkeren som hever til iverfladiske prosesseringsene, til seg om eller G i året eller ikke, at han balkeren og i mye myntest 6 til 20 år løte settene, og i mye balkeren vi tog djupere prosesseringsene, og i mye myntest 13 til 16 år, til mye 6 år flere. Det vil så si at læring, hun vil ståle vid djupen spørningen, spørningen som kvoi ikke, hvordan, hva hvordan lydkjast X og Y? Hva det prekk for i hæsson? Hva fikk jeg bort rurlesene i noen undervisning? Hva lærte jeg egentlig? Og samsværet til vi til i hoksa jeg eller visste frem og noen. Og det gjør pura mening, og det er just pura logisk, men lukket ikke alltid nægget vi gjør og færre om, og i en gjerende steg, her alt skal genga vi rukande fyr, og tog skyld ikke alltid vil sett av til disse djupe prosesseringsene. Og her hos ikke desidere om læring og ADHD, men læring for jokken ødel, som så eisen galdende for deg vi ADHD. Vi så altså at stortjærminne etgangsporstre til lengtjærminne, til at ikke kommer ui lengtjærminne, uten at det har forbo i stortjærminne først. Og som nevnt så det teoretikere kommer av banan, Sujan Atkinson og Skyffren, og i 8 kommer vi søgnere minnesteori. Og et som fyller nekv i det, det hodet arbeidsminne. Og arbeidsminne så nægget som fyrnevnte selvkontroll, teoretikeren nevnte Johanne Russell Barkley, faktisk eisne mener avgjørende for symptomer knytt av ADHD. Det er altså Barkley mener at omframt at peika at darva selvkontroll, så understryker han eisne tøytningen av arbeidsminnen i okkara forståelse for ADHD. Så skulle vi skilja ADHD og læring, så må vi stekka lusen dra her. Tøy hva så arbeidsminne egentlig for nækka? Jo, arbeidsminne lik vi stortjærminne. Som vi sier i illustrasjonen her, arbeidsminne stortjærminne, men hever en breiere og mer omfattende funksjon enn til stortjærminne som Atkinson og Skyffren arbeider vi. Løsningen av arbeidsminnen ligger egentlig i selv om titlen, til nemlig et sted her arbeid verer vi minnen. Det er altså ikke passive prosesser, og ikke kommer passivt fra stortjærminnen over og lengtjærminnen. Det krever arbeid. Og telljande kanningar senest 20 årene har eisen vått av hypotesen om at arbeidsminne en av grunnleggende årsøkene til imiskleika og læring. Det viser seg nemlig at være en tydelig sammenhenger mellom kapasiteten i arbeidsminnen og samlede faglige averagene til nærmere, som løyga fram kan få oss å postulere at arbeidsminne man være likelen til læring. Arbeidsminne kan sammenberes ved et arbeidsbord. Areolen har vi lukket som et helt liv av opplevingen, gammelt borster i mappen og stakken, symboliserende lengtøyerminne. Men av selv om båren har vi så til som vi arbeider vi akkurat her nå. Man kan si at arbeidsminne fungerer som et slags mentalt arbeidsbord, her nytt og gammelt møtes. Og møtes til nødja, ikke vi gamlun, ja, men så prosessen tregare, som akkurat var det som vi så og i dømen om rotevelingene i Finlandet,
kontra rotovelingen i havnene, nemlig at arbeidsminnene var av iverarbeidet, ta det ikke kunne trekke vitan av reolene i Finland. Og i klinikkene, her kan det være relevant ved først at testa arbeidsminne til omkron av okra syklingon, til ikke nægge vi gjør konsekvent i samband med ADHD-utgreiningar, jeg gjør det kanskje oftere i samband med demensutgreiningar, men omkring kan det som sagt være relevant at testa arbeidsminne, og det kan jeg som middel annet gjøre vi at det blir syklingen telja nyer etter fra 100, vi at trekke skje fra hver fer. Helt ned til 0, eller så tatt til 0 man kommer til man nå gjør til råknestikk. Og til reisning på 2, så han lydet sin til press av. Så han skal begynne på 100 og trekke skje fra, atter skje fra, og han skal ikke skrive nye, ståle seg på tammatan, han skal bare fastholde det i høyden. Etla jeg kan be skyttelingen om at steva et år atanfra. Og ta der så skulle løse hese oppgavene, så er det jo sånn så skulle der fastholde oppgavene samtidig som der arbeider vi henne. Og jeg husker at tidligere eisene kunne regne dekken, så hvis jeg ber dekken eisene uttikkere stille sinne, at steva året bok atanfra. Røyne så fløska. Og her er det jo sånn som det kanskje eisende merke, at jo langere året verer, til å si mer at de skulle fasthalte og sen, troblar verda. Og i hessen oppgaven, akkurat hessen oppgaven, så er det kanskje ikke så stor koppling til tatoi. Du her skal man lukke som forholde seg til en oppgave ved at råkna eller stava her og nå. Men for jeg kunne råkna eller stava, så er krav til en avvisende råkning eller stave forleika, som jo skal trekkes av reolen til å si lengt til å gjøre minnen. Sjølt hodtaget arbeidsminne ble introdusert i 1944 av Tveimund Enskon psykologen Alan Badley og Graham Hitch. Her presenterer å ta arbeidsminne som bestandende av 3 innanhuses forbundne komponenter ved hver skjønner i arbeidsoppgave. Og den ene var så den sentrale, som det kallet, den sentrale eksekutive dirigenteren, eller piloteren, som jeg kanskje vil kalle det, som vi søtter overst av myndene. Og 2 parallell stolsystemer, den auditive sløyfen, som er øyre, og den visospatiale skitseblokkeren, grunnlig for et år eisene, som så symboliserer eia og hinnarsøyene. Så nå grever vi at løyde sin til gypre ned i prosessene og i sjølven arbeidsminnene. Den auditive sløypen, eller det verbale arbeidsminnet, blir lyst som evne til internalisere tale. Det er altså en innere rødt, som enda teker for åkken sjølven, hvert vi huksa eller lesa. Som det sikkert eisne kjenner fra det kom sjølven, til akkurat tar man leser, så høyrer man seg lesa, eller tar man huksa, så høyrer man seg huksa, selv om man ikke er at høyre. Og den visospatiale skitsen, eller til visuelle arbeidsminne, er her altså måte til visuelle stortjærminne, og til arbeider vi visuelle informasjon, det vil si at det fysiske karakteristika ved en objekt eller en person, eller plassering til en objekt eller personen i rommet, til hver er vi kommer til å plassere i forhold til munn. Da vi leser, ja, men så minnes det visuelle arbeidsminnet kanskje uttrykke eller utkjentene til bokstavene eller årene. Så hese begge systemer til verbale og til visuelle arbeider parallelt og gjør arbeidsminnen hver sitt utkast til informasjon. Og hoksa vi så atter til disse finske rotevelengene, ja, men så er trobult til okken at visualisere det som okken vil fortalt. Det er ikke trobult at aktivere det visuelle arbeidsminnet, som vi her måter per automatikk aktivere i samband med velengene og i havnene. Her vil suttja fyrir okken alt det som vi har sagt. Det er ikke at vi skulle dreie opp ved millene, så suttja vi millene fyrir okken.
Den tredje og viktigaste komponenten i arbeidsminnen så snær overast her, den sentrale eksekutive dirigenteren, eisne kallet styresystemet i arbeidsminnen. Og det er så lod i øtlån mentalen aktiviteter, til det systemet som åbeinleis forbinder informasjon fra baven stålsystemet sammen, og det er dette system som hentar og bearbeider og lagrar nødsansat inntrykk iver ui lengtjerminne. Så ser man omtidje kan man så si at arbeidsminne er en held, kombinera av de tre komponentene, men omdreiningspunktet er selv styresystemet som er nøyot for at arbeidsminne kan fungere som en held. Ta det til Johanne, hvor byen om å stave år 18 fra, så er det sikker på at tid sove året fyrdekon, tid sove bokstavene fyrdekon, samstundet som tid sikkert tåsa vi harst innan tanna, til å si at tid aktiverer og beie tikkere visuelle arbeidsminne, tikkere verbale arbeidsminne, stort av tikkere styresystemet. Kapasiteten til arbeidsminnen han økest opp på barndommen fram til ca. 14-15 år alder, da han er like store som til voksne folkene. Og dette skal altså suttjast i ljøsen av automatiseringen og top-down prosessering som økest vi årene, og tog vil minka belastningen og arbeidsminnet som helt, og tog skal gjøre mer plass for mer krevjande prosesser. Kanningar viser at nekkbøten vi ADHD har nysett tempo i arbeidsminnen, og det vil tog til at han må langer tog at oppfatte, lagra og henta vitan, og hese nærmengar er tog i konstant mentalen i arbeidet, og vilja tog sjådare muvast enn tæra floksfellar. Og det er så leisner at nærmengar vi ADHD ofta har avbjørninger i egnon etla bavon stolsystemen omframt styresystemen. Saman borde vi nærmengar vi øron menningar åla etla mer spesifikkon innlæringstrobleikon ut til dømes råkning etla føreskon. Her avvarskar jeg arbeidsminne viser seg knyta seg til anten til verbala etla til visuella arbeidsminne. Så for nærmengar vi at det, så vil det jo føre større avbjørninger, oanse om det er verbal eller visuell informasjon som skal bearbeides. Hugsa vi om lesing, ja, så handler lesing og innleiende læreprosessene om at lære bokstaver og være førfyrt avkåta. Ta bøtenlige som har knekket i seg lesekåtene, ja, så merker det at jeg kunne avkåta bokstaver og tekster, så det vil ord og setninger som gjør mening. Ta så vi så om at barnet kan lese. Selv leseprosessen setter størst krav til arbeidsminne, men i takt ved at lesingen blir automatiseret, ja, men så vil kravet til arbeidsminne redusere og tempoet økest. Forleggen at skilja til vi lesa. Se det størst krav til arbeidsmenn. Og i medan vi lesa, så skulle vi alle fasthalda setningen som vi akkurat har lese. Og akkurat det her at lesa for at læra kan være særlig trobult for en nærmengar vi ADHD. Og i min stått her minne, som sagt, typisk vil mata og i sekunden, eller eventuelt några få minutter, så stender lengt her minne her at måter for minnesprosessen som kunne være lunsje, ja, omkring i helt løyve, alt løyve. Og det er helt utroligt at det blir til. Jeg har til dømes en 78 år gamle mann inne til kanning, nå herfyre, i samband med demensutgreining. Og jeg spør han så fylslet om han opplever avbjørninger ved minnen. Og han forteller meg så i tog sambandet at han minnest året alle skjolmer som han var tvungen til å terspa atter og atter ølbatna skulle og arne. Og han undres faktisk selv iver at han minnest alle solmaner, at han minnest at solmaner og på ångan måte gå mening til han sett og terspa i det.
Han skilte överhuvud ikke årene, han skilte överhuvud ikke tøtningen og sånn, men han så det som nelter og gråt i minnen. Og det forteller dere nesten så mye at jeg husker at hentet ned terspingen for hans vi-kommande til jo ikke vil djupprosessering, så han ikke skilt hva det han vil terspa. Til å være den her iverflatiske prosesseringen, eller repetisjonen, som for hans vi-kommande har vært ytterst effektiv. Jeg minns, jeg terspa i absolutt eisen solmar, der skiter ikke kommer i det. Tyvärr. Og så kan man kanskje helst si at hese mævren har ikke demens. Men det som avgjørende for at et minne blir først fra stortjærminnen iver og i lengtjærminne, det som vi har hørt, intakt sanseregistrering, nøktende oppmerksomme på sansestimuli, nøktende tempo og kapasiteter i arbeidsminnen, omtrent repetisjon og djup prosessering, prosesser som galter for åkken ødel, beger vi og utan at gjøre det, men som oftast krever meira av timen vi ADHD. Jeg skulle ta en lukk 5 minutter. Ja.
Ja, så atla vi da byrja atter, og hetta vil så sørste parster, så det vil en halve time. Og vi atla at stekka strøymingen til Anna Lio, og så takkar vi spurningene atter nå. Så jeg sier lukka takk for det til alt de som har fyllt vi strøymingene til middelen 20-30 folk som hittar vi strøymingene. Men så er det hjertelig velkommen å sette spurninger atter nå. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Jeg har alltid å si at nå er halve time etter, jeg vet ikke en gang om det er halve time, muligvis. Men vi begynner bare etter. Så leis. Ja. Vi har nu hørt teoretiske holdninger. Vi har hørt hvordan ADHD heilen kan vite fra de neurotypiske heilene. Vi har hørt om de kognitive trappene, og ikke minst om store tøtningen arbeidsmenn har i samband med læring og lagring og i lengtøyer minnene. Ja, men hvordan kunne vi så bruke hese viten, så at vi kommande vi ADHD bedre kan kompensere for sånne avbjørninger, og hvordan kunne vi fagfolk, lærere og avhørende stole best mulig? Jeg aksepterer en stor spørning, og kommer absolutt ikke ha alt sværende her, men jeg kan ha en bå på anker. Og hvordan vi om biologiske grunnleie for ADHD, jamen så var fokus på lavt dopaminnivå. Og dette kan som nevnt stoles ved vedkommende hele veien, men først vil fram at non-farmakologisk tilgang eisene kan være vidt til å øke om dopaminnivået og tog potensielt linne om ADHD-symptomene. Og henda non-farmakologiske tilgangen, hun innebærer ofte livsstilsbrøydinger og aktiviteter som kunne stimulere dopaminproduksjonen i heilene og bøte om de generelle velvære kjenslene. Og ja, hugser jeg. Jeg kunne kanskje hugsa at flere av hese råvene kanskje er jo så klisjéaktig. Tror det er jeg suttja så negvastene og vi er egentlig vimalt okkon ødlån. Men tar vi nå vite hvordan avgjørende manglende dopamin er for ADHD-heilen og symptomene, ja, så hugser jeg at hese råv kanskje eisen kunne suttja stå i tydelig oss noen, og tog kanskje gjøre en og mer mening. Så hvis vi hittar etter tog første regn og først, tog overstå, så stender det regler litt kroppslitt virksomhet. Og ja, det vet vi det godt for dere, alt sommel. Motion er jo kjent for at øke om dopaminutladet og bøte om konsentrasjonene. At genga eller renne seg en tur. At svimja eller dansa kan være særlig effektivt for at øke om dopaminivået. Balansera versjoner koster, ja, det er jo godt for åkken ødel. Men en koster ryker på det som vi kallar antioxidanter og proteiner, kan ståla gåere hele halsen. Medfører som til dømes bananer og avokadoer og myrk sjokolade, nøtter og frø. Inneholder det som vi kallar tyrosin, som er en aminosyra som er forleibar for dopamin. Avmarska sukker og tilkjørt uskøydes evne, stor inntøk av sukker og tilkjørt uskøydes evne, kan vi føre svingninger i dopaminnivå, som kan være særlig avbjørende til folk vi ADHD. Og då vil vi malt av arbeide en stabila blodsukkerbalanse, vi halda seg til fruskar medvører, og bæra seg undan sukkerrykon snacks. Nøktande svøvner. En gåer nattarsvøvner stolar dopaminreseptorene og kan hjelpe til at normalisere dopaminnivåer. Så sørger vi at etablere en fasta svøvnatlan og skapa et roligt sov i omkvarvet. Tonleiker og kreativt frutgjør virksomhet, at engasjere seg i virksomhet som gjør glede og nøgtsomhet, så som å lusta etter tonleike eller dyrka et hobby kan frutgjøre dopamin og styrke kjenslene av belønning. Negve føler til dømes at de bedre får hosene seg hvis de binda,
Det så skärligt förrest fyrbrygde. Och när folk kanske eisland är bättre få koncentrera sig om lektioner hvis de lurte etter tonelager samstundes. Det är så imist. Och social samvera. Positiva sociala upplevelser kunde eisne ha positiva avvarskan och dopamin utlatt. Hese tiltøk eier så ikke at erstatta heileva, men kunne kombineras vid heilevaje. Og vi vet at heilevaver jo sjoldan ensamhatler ødeløsnen. Så er spørningen, ja, men hver tiltøk kunne middelen anna være vi til at optimalisere læreomstående til nærmengen vi ADHD. Og her er viktig for meg å understryke at jeg er ikke lærere, så jeg er ikke eksperter i læring eller pedagogikk, men vil ut fra en teoretiskere og biologiskere viten om ADHD, det var noe på hva kanskje kunne være gagnligt for nærmengar vi ADHD. Til ånden ive er at den måten man vantar at nærmengar lærer i skolen og på, og i stor mån ser det ut annet av arbeidsminne. Og ta sida så skjoldt at nærmengar vi avbjør arbeidsminne, kjøtt dette nere i middelen. Onker vi melder at trene arbeidsminne ved omkron oppgaven eller omkron spølen, men kan ikke vise at henda vending hever lite iverføringsvire til at man blir bedre til selve oppgaven eller man blir bedre til selve spillet, men effekten av vendingene viser seg ikke i noe store mån utenfor treningslokalet. Tog er det særlig vi malt at nærmengren vil ståle over vid strategien og i geranstenen som avlaster arbeidsbyrene og arbeidsminnene omframt at ha fokus på motivasjon og belønning. Alle nærmenger har gagn av forutsiglighet og struktur. Strukturer, overblikk og visuelle stål er avgjørende for nekva nærmenger oansett alder, men nærmengar vi darva von arbeidsminne kunne enn skjøtere enn ånder missa overblikket, begge over tog som er skra for denon, tog som er skra for togmannen, men eisen i samband vi vedleggingar og oppgave løsner. Og tog kunne ta nærmengar hava enn større gagne av, eller særlig større gagne av visuelle stole, og her er noen døme hvordan det kan suttje ut. Så i stedet for at her nærmengene skulle strøyes ved å fasthalte hæsson og i arbeidsminnene, så kan det lukke som plasseres ut i rommet, og så kan de bruke orskene og på åkstene. Ja. Det har taget tog, og ofte lenge tog at innarbeide rutiner, men i samband med læring er viktig at nærmengene har en tydelig dagsgrad, en tydelig atlan for tøymannen, og tydelige regler for samværet, tona og volumen i flokshølene. Så da når man kan kjenne rammene, ja, men så kjenner de seg trygg, og skulle ikke bruke at her i orske på at avlese og avkåte hver vi vant av dem, til å vite det langt og kunne ta bruk at her oppmerksomhet på å lære. En god stål til flest bøten vi avbjør av arbeidsminne er at lære til noen rutiner knytter at oppgaven i skolen. Det kan til dømes være at bråte oppgaver nye i minnetrinn og mer i skolige parter. Til dømes da badene skal løse råknestykket 12-1, 12-2, 12-3, 12-4 og 12-5. Ja, men så hekta badene av åren det overhøver i byrja. Det er simpelthen for lengt og langt til at skumfidosen er i sikte. Her har du fokus på en stykke sen, og gøym kanskje hinne vi at lette akkurat i det. Hjelp så leis nærmennene til å være tilbyder om å bytte langere oppgaver nye i trinn, eisene tatt til dømme skal gjøre seg klart til å være hjemme fra morgenen, ene oppgave i sen. Så sørg for rutinen, begge hjemme og i skolen, sørg for at det er fastere sångertøyer, sørg for at det er fastere leksjetøyer, fastere måltøyer, fastere skjermtøyer.
Rutiner frutgiva som sagt negva orske i arbeidsmiddelen, så skal man bare forholde seg til taneiva. Ha fokus på endertøkken. Jo flere fer tingene vil være endertøkken, jo lettere fer nærmengren vi har minnes det, som vi jo eisen hørte vi mannen som dotte alle solmaner fra Batna og Aron. Og i råkning det til døms en stor hjelp å doa lyttetabellene. Så skal nærmengren ikke bruke begge arbeidsminne til å minnes tabellene og råkne stikket samståndes. Så jo flere ting og vitnan som vil automatisere, jo lettere det å bruke arbeidsminne og på nødja vitan. Ta nærmengren lufter etter søvn eller vedleggingen, godt å be nærmengren endertaget til. Han akriver hårst. Het aktiverer arbeidsminne og øker prosesseringsene. Giv tydelig refleksjon, at han har presentasjon av nødjon tilfære. Hetta giver arbeidsminne mulighet for å integrere og styrke og bottenfeste til nødjovidene. Og gjør det så eisne tankar om hva slag av oppmerksomme nærmengren kan skal strøyes særlig av vi. Virker han til å ha gagn av pausen, eller virker pauser kan skal ha måter til at årekva nærmengren. Hever han trobult vid å fokusere i oppmerksomheten, ja, så kan han stålast vid øyrebuffon, hvis han trobult vid ut i huset og øtlund til irrelevanta. Så kan han ha gagn av øyrebuffon, så han vil skåne over fyrir oljeåe. Eller han kan ha gagn av gardin og dryknar fyrir rudanar, eller avskjerming og på annan måte, så er at rørsla eller annan i rom ikke årekvar og nøyt. Nekver nærmengar vi loar motivasjon, der vil jeg ha gagn av ståtton læringsintervallen, for så gjerne få belønning. Det kan være 15 minutters arbeid, 5 minutters belønning, eller 20 minutters arbeid, 20 minutters belønning. Og nægre lærere har lukket frem til det som vi kallar en belønningskassa i flottsjonen, vi imenskon luttonsbøllen. Det kan være Lego, Rubik's Cube, mandala-tekninger, et eller annet. Det kan være at nærmengren slipper over inn i frukoststjernen, eller ut av spilleplass i 20 minutter. Det kan være hva som helst. Et annet døme kan være det som vi kallar belønningskuponger. Her nærmengren kunne tjene kuponger i løpet av vikene for å nå imenskon malen. Og flokkeren kan såleis tjene kuponger for gåan orden, gåan innsats, samtidig som den enkelte nærmengren kan tjene kupong for et særligt mål for just den nærmengren, som så fer i felagspuljene. Og ta belønningskrokken så fotlig, men så vil en kupong tidsen opp, og så avgjør hun hva lukka som premien kan være. Og her så vi så imiskar premier, her stender fri lei, få ekstra tid til fri lei utenfor, spilletid, få ekstra tid til å spille PC, spille på tablett, eller, det er ganske ikke så godt, tror jeg. Velg plass en kupong, vel sitteplasser i et klasselokale for en dag, og så videre. Onkel kan skal bruke smileys, og ta det sånne smileys, gjør man så i popcorn til atlan flotjen. Her skal man bare være tilbudt av rom anse etter at belønningeren for ADHD-nærmingen ikke for skjeiner, altså at nærmingen ikke skal boja for lunch etter gularådene, til så fer på en. Til delte meninger om belønning eier av parter av undervisning, men vi kunne ikke komme utenom at for nærmingen vi ADHD, og nemlig hava darva innare, eller kunne hava darva innare belønningssystem, og tog ikke mangla motivasjon for skolearbeid og læring. Her kan det være særlig nøyot at kompensere for det manglande drive og motivasjonene vi uttara belønningen. Og minnes til taler om belønning, ikke straff, og til monra. Det er viktig at individualisere undervisninger tilgångene for nærmengren vi ADHD. Finn on-knappen vi har brukt det som nærmengren hever AH4 i selvare læringene. Hever han til døms AH4 bilen,
Ja, men så brukar det i undervisningen vi ber han tälja imisk bilaslö, eller färre om man har vägkrossen och tälja tar bilar som köra norrötter och minus av det som köra sorötter, eller vad det ska vara, hellre än att närmare ska sitta och skola på vid regn och tull. Handlar det om att lära läsa, ja, men så kan det vara att han ska läsa om Bill sa bil, hellre än Ase som sa A. Så det kräver kanske en sinter av kreativitet och fantasi för läraren, men det är väl givet ut. Vi är tillvidda om att nämningar lära imest, bäger vi och utan att ha det. Till området jag finner in till bästa hjälperna och stolen till de enstaka nämningarna hellre än bara krötja sig till generella rättningslinjer för optimalare läring. Och nämningar vi ADD har ofta törv och ärare tillgång än nämningar vi ADD. Nej, utan. Nämningar vi ADD har ofta gagn av tillgång, ärare tillgång än nämningar utan ADD. Men det märker inte att nämningar vi ADD har gagn av så med tillgång alle samler. Ja, så kommer vi så långt. Så hvis jeg lukker som skal tenke sammen om hva vi har vært i jøkkenen her, så kan vi si at ADD er ikke et moderne konstrukt, men har lovfrøyelig grunderlig og skal spåres 100 år etter tog. Til nekva imiske teorier, der som jeg kan ha fokus på, der har tås om darva selvkontroll, årekva belønning, motivasjon, der var arbeidsminne og eksekutive trobeleikere. Lovfrøyen vil fokus på årekva dopaminsystemet. Kognisjon, tankevirksomhet er skrøybelig. Her hvert trin er tenkt at hver øren. Læring og minne er komplekst. Og arbeidsminne er avgjørende for læring. Hugsa vid stål, ja, men så godt att hugsa stålen vi stöje i lovfrøyelige og teoretiska grunderlagen for at jeg det. Det er altså hvordan stoler vi kanskje særlig opp under manglande dopaminen, manglande motivasjon, belønning, omframt til tropla arbeidsmenn. Og til han fører så vi er til siste slide som ser så leis ut. Så jeg husker for å bare til spørninger, eller vimerskinger, hvis jeg anker hever til. Så akkurat hever også greit. Ja, vi dattler lukka at jeg var hukt og lurta av strøymingene, og lunsjen vil reisen løgt inn og akkurat hjemme så jeg settene.